Kristus alltid fører oss med I sitt seierstog, og gjennom oss sprer kunnskapen om ham som en duft på hvert et sted. For vi som en Kristi vellukt for Gud, blant dem som blir frelst og blant dem som går fortapt. For dem som går fortapt, en duft av død til død. For dem som blir frelst, en duft av liv til liv. 2. Korinterbrev, kapittel 2, og vers 14-16.